President, ledigheten går ned, veksten går opp, og det skapes flere jobber. Og ikke nok med at det blir flere jobber, 4 av 5 skapes i det private næringslivet. Dette er jobber, president, som ikke lever av statsbudsjettet, men som bidrar til statsbudsjettet. Jobber som gir fellesskapet inntekter og bidrar til et bærekraftig velferdssamfunn. Mange politikere er glad i å bruke penger. Da er det viktig at de samme politikerne husker hvor pengene kommer fra. For verdiene må faktisk skapes før de kan deles. Arbeidsfolk, gründere og jobbskapere fortjener en stor takk for den innsatsen de gjør for å bygge landet. Og uten de hadde vi ikke hatt et statsbudsjett med penger å fordele. President, selv om mange næringer er viktige, er norsk olje og gass den klart største. I år gir han oss om lag 263 milliarder. Det er inntekter til å satse på en god skole, grønn teknologi, og til å sikre at velferden også kommer fremtidens generasjoner til gode. Verdens strengeste miljøkrav har sørget for at norsk olje og gass har de laveste utslippene i verden. Nå må vi få de videre ned. Regjeringen kommer derfor til å trappe opp CO2-avgiften med 5% årlig frem til 2025, og stille strengere krav til selskapene. I tillegg har vi et mål om full skala fangst, transport og lagring av CO2 i Norge. Derfor har regjeringen i samarbeid med næringslivet satt i gang flere prosjekter. Og nå vil vi gi opp til 345 millioner ekstra til dette viktige arbeidet. Equinor, Shell og Total skal bore en undersøkelsesbrønn og klargjøre et nytt område for CO2-lagring på sokkelen. I tillegg til å ta vare på jobbene i vår største næring, må vi bygge opp nye. Regjeringen foreslår derfor å åpne nye områder for havvind, og jeg er glad for at blant annet Utsira Nord, utenfor kysten av Rogaland, nå er sendt ut på høring. Og med Høyre i regjering så har Enova-potten økt fra 1,8 til 3,2 milliarder. Det gir et bedre grunnlag for å kunne støtte havvindsprosjekter. President, skal vi få ned utslippene, så må vi få med oss næringslivet og ta markedet i bruk. Og for at bedriftene skal lykkes, så trenger de kapital. Derfor har vi fått på plass Nysnø klimainvesteringer i energihovedstaden Stavanger. De skal investere i smart teknologi og løsninger for å få ned utslippene og bidra til flere grønne jobber. Regjeringen er tydelig på at vi årlig vil øke investeringskapitalen, og Nysnø får i år, og med dette reviderte budsjettet, 500 millioner ekstra. De har gått fra å være litt Nysnø til å bli en skikkelig snøkanon, president. Og for å oppsummere da, så ser vi en positiv utvikling i landet vårt. Det går fremover. Ledigheten er på vei ned. Veksten går opp og skapes flere jobber. Vi skal med Høyre i regjering ta vare på disse jobbene, samtidig som vi legger til rette for nye. Slik skaper vi et bærekraftig velferdssamfunn.